Og det vi lurer på kan dere love at fødende damer aldri skal bli sendt hjem igjen på grunn av manglende kapasitet på sykehusene? Og hva skal dere gjøre for å gi fødende i hele landet et bedre tilbud med nok plass og nok ansatte på jobb? Ja. Mm. Det er jo utrolig sterkt å høre. Og jeg tror vi alle skjønner det dramaet dette er. Og så er det sånn at det store bildet, så er det jo sånn at føden i Norge er veldig bra. Vi har lav dødelighet, lavere enn de fleste andre land i verden. Vi har god glede over og tilfredshet blant de som føder. Men det er klart at vi åpenbart er det noe som har gått grunnleggende galt her. Og så forstår jeg at dette er en sak som kanskje også etterforskes. Så det er jo vanskelig å gå inn og si at her kan det være gjort noen feil. Men vi har en utfordring i personellmangel. Og på UNN er det veldig mye vikarer. Det er veldig store utfordringer knyttet til folk. Og det betyr at vi er nødt til å jobbe med å sørge for at vi har nok sykepleiere til stede, nok jordmødre til stede. Vi gjorde en prioritet av å få flere jordmødre i kommunene for å følge opp. Vi gjeninnførte, etter at den rød-grønne regjeringen tok vekk, en plikt til alle kommuner å ha jordmortjeneste i sin kommune. Det synes vi var viktig for å kunne følge opp når folk hadde flyttet ut. Men også sykehusene trenger flere, og det tror jeg vi skal være enige. Jeg har en sønn som heter Erik, så det traff meg litt sånn.